First of all, I want to introduce a sister. She's a slam poet. She's going to perform a piece today. She's also an author. Her name is Guru Dabnisile Sibeko. Please, sister, step up. Det å vokse opp i Norge på 70-tallet og se ut sånn som jeg gjorde, det gjør jo noe med identiteten din, fordi du aldri er sånn som de andre. Jeg har jo en mor som er fra Vestlandet, fra en god gård i Breim i Nordfjord. Og så ble hun skulle bli sosionom og reiste til Oslo for å gå sosionomstudiet. Og her traff hun min far, som da akkurat var kommet fra Sør-Afrika som politisk flyktning. Når folk trodde at jeg var adoptert, så var jo det var mye når jeg var liten. Det var jo ikke meg de sa det til, det var jo mamma. Det var mamma som kom liksom trillende på barnevognen med tre brune barn i. Og folk hun møtte på gata som var sånn, åh, så søte, og hvor har du hentet dem? Det er et bidrag til den forestillingen vi har om at melaninrike mennesker er nye i Norge. Dette er noe vi aldri har sett i dette landet før. De første kom på 70-tallet. Og dermed så aksepterer veldig mange av oss merkelappen den første som. Vi går med på det, liksom. Det ligger en slags særskilt anerkjennelse i det. Du er den første som klarte noe. Du er den første som, ikke sant, du knuste glasstaket. Og det gir også mange melaninrike en eller annen følelse av mening, da, ikke sant? Du føler liksom at du bidrar til at de som kommer etter deg, de skal få det lettere. Problemet er at med en gang du er ferdig, så blir bare de sporene viska ut, og så later alle som om det aldri skjedde, og du aldri var der. Og så blir den neste også den første. Så vi kommer jo aldri videre. Jeg gikk i min første homomarsj, altså det som nå heter paraden, men den gangen var vi litt trauste og ordentlige, i 1991. Og da var jeg altså 16 år. Jeg har vært heldig med mine foreldre, men jeg har venner som ble kastet ut hjemmefra. Og venner som ble sendt i terapi. Og som barn så hadde jeg jo ingen idé om at jeg skulle kunne leve av å skrive. Det gjorde man ikke i de kretsene jeg vokste opp. Altså, jeg vokste opp i et lavere arbeiderklassestrøk utenfor Oslo, hvor man virkelig ikke skulle tro at man var noe, og hvor bare det å ta en utdanning synes folk flest er at var helt unødvendig å drive med. Å være vanlig var jo på en måte ikke en option for meg, og det skjønte jo også alle de rundt meg, at de jobbene som de andre jentene skulle ha, først og fremst flyvertinne. Jeg kunne jo ikke bli flyvertinne, for ingen flyvertinne så ut som meg. For det var helt åpenbart for meg som barn at jeg måtte ha en jobb hvor jeg ikke syns, altså at jeg ikke kunne bruke kroppen min som verktøy i det jeg skulle gjøre. Det viste seg selvfølgelig å være feil. Og er det ingen av oss på arbeidsplassen din som forteller sjefen din at dere har et problem? For det er aldri tilfeldig, det er alltid system! I didn't do anything! Nei, så gjør noe da! I didn't do anything! Si for faen! Ifra! I didn't do anything! I can't breathe! I can't! Verden forandrer seg litt hele tiden, og min måte å se verden på forandrer seg også litt hele tiden. Og jo mer jeg lærer, jo mer jeg leser, og jo mer jeg ser, jo mer utvikler jeg også på en måte min idé om rase, identitet, rasisme og kjønn og ja, veldig mange andre ting også, da. Og jeg føler også at jeg blir informert av å se og snakke med folk som driver andre type frigjøringskamper som er kommet kortere. Og jeg er så drittlei at det sitter folk som ellers gjør og sier rasistiske ting hele tiden, og som kan liksom stå og se på at det skjer alvorlige rasistiske ting i Norge uten å liksom løfte en finger, fordi
det vil få en innvirkning på deres liv. Det vil, på en måte, de ville kanskje måtte offre noe, da, om ikke annet enn flik av selvbildet sitt. Liksom. Og så med en gang det skjer noe i USA, så er det så lett å være the good guy og si «Ja, men dette er jo forferdelig, og uff, så ferdig de er der». Provoserer meg veldig. Sønnen min er født en hvit gutt. Ser ikke ut som han kom ut av meg. Og det gjør jo at hans livsvilkår er fundamentalt annerledes enn mine. Og det er jo noe jeg på en måte må akseptere og være oppmerksom på i forhold til hvordan jeg liksom tenker at jeg vil at han skal være. Men jeg vil jo at han skal være modig. Jeg vil at han skal ha personlig mot. Og jeg vil at han skal betale for lufta han puster. Jeg syns alle mennesker skal sørge for at de gjør mer bra for verden enn de er en byrde. Og det mener jeg også at alle mennesker kan. At uansett hvem du er, og uansett hva du sliter med, liksom, så er det ting du kan gjøre som gjør verden til et bedre sted. Det er kanskje også en grunn til at jeg driver så mye med aktivisme som jeg gjør, og alt jeg har gjort. Jeg har nok litt en følelse av at jeg må betale for lufta jeg puster. Og det synes jeg ikke er en dårlig ting. Jeg synes flere mennesker burde betale for lufta de puster. Faktisk gjøre bra ting.